Når mange muslimer, også noen høyt utdannede, oppriktig mener at deres religion er den best mulige, at den inneholder bare positive elementer, og at den på en måte således er uforståelig, at ikke alle andre intuitivt erkjenner det, så er det, ja, forståelig. Og mange muslimer tror at hvis bare de vantro blir godt kjent med de grunnleggende aspektene i islam, så vil de hilse religionens fortreffelighet. Hovedproblemet med et slikt synspunkt er at muslimer flest har en kulturell erfaringsbakgrunn som gjør at de ikke så lett kan foreta relevante vurderinger og sammenligninger med andre livs- og verdensanskuelser i et bredt og omfattende perspektiv, slik det europeiske mennesket har, i alle fall europeere som er vel bevandret i den europeiske historien. De muslimske landene ble, som jeg har omtalt tidligere, i lav grad berørt av opplysningstiden, og har heller ikke senere gjennomgått tidsepoker, der alle vet at det sannheter og dogmer er blitt gjenstand for diskusjoner og utsatt for grunnleggende fornuftsbaserte analyser. Derfor er det berettiget å si at europeerne, og først og fremst vesteuropeerne, har en kulturarv som er kjennetegnet ved en omfattende, kunnskapsbasert kritikk av både religiøse og verdslige autoriteter og dogmer, en kritikktradisjon som de fleste muslimer ikke har. En slik uttalelse virker kanskje bedrevitende, og kan kanskje oppfattes som nedlatende. Likevel, den baserer seg på historiske